Halleluja. Gott att prædika Guds ord. Jeg kan ikke nå alltid til arbeids og heimatur. Det teker cirka 20 minutter hver vei. Jeg er så godt av det. Jeg har ongan hund langer, og jeg har bruk for å genga meira og røra med meira, flyta med meira. Så har vi også, i det har vi finnet noen tankar som køyrer i meg, som jeg kjente da jeg kom hjem og skulle tås om, så har vi funnet meg 20 skriftstø fram, først tjei, så kommer 3 etter ett. Og det som jeg husker om til å være lukket som heter her, at folk halda til at for tog må tenke gammalt, at det gjør det satt og ratt. Vi er ikke vittløyder av tøygane, at vi vet at det er fra skriften i sjálfare, det var falsklærer opp bøyna veien til Paulus skriva i. Og lett ikke heldur alt dette tås om gommel og betre handryd vittløyade. Tøy at tar falsa og skriften er langt og bøyna veien i første øld, altså. Og hva løyda vi så an? Vi løyda av god, han som lover av varvøyta sunn i år, at han hever varvøyt røyn handrit og gjennom avsar linjo. Og han vil ikke lova av varvøyta opprona handrit, det vil si vi løyda ikke etter til eldste og besta, vi løyda etter til som vi kjenner og vita og i andan den ratta linjan, og som vi kunne spåre atter til alløydlige kjelder, og alløydlige grupper, alløydlige balkar, alløydande folk atretter, som vi vita har haft dette hente. Tror jeg vi vita til at det var kjøtt spilt. Folk spilt og Guds år. Men God lover av varvøyta det. Ja, men så vidt jeg at så hører han varvøyta. Og han tar seg om årene, han tar seg som papur. Og Isaiah 40 og 4 Peter 8, her stender om græs. Alt hold er ikke græs, men år herren skal være om over. Ja? Og hva er papyrus? Det gjør du græset. Det vil si at opprunna handliten er ikke friere enn græs. Og man vet her fra søvn at det sier papyrus handlitene vart og i mestala i 40 år. Tog at du ruttler det sammen, ruttler det sammen, og det gjør du græset, og så brottnar det, og det sprekker i stod datt sundur. Hva gjør man da? Jo, så kjøtt som man sa til at dette er for å genga under græset, papyret, så gjør man seg et rønt og avlydande avrid avdøy. Og God har haft en linje av det er en linje, det er en atterlinje, atterlig av folket, som hever finnet opp i hendur og gjørt avrid av det. Finnet opp i hendur og gjørt avrid av det. Til dømes barbaner oppi i Alpen, valdenserne, Vaudois, i Alpen og Sur-Frankrike, Hugonottan røysene. Der hadde en skola oppe i Alpen, der kallet The College of the Barbs, barbaner, sier jeg. Der hadde noen hus her. Katolska kyrkjan lå alltid etter dem, men der kregva seg her oppe, og kregva seg og fjallte seg, og der røynte, katolikkene røynte å drepe seg disse tryggvande folkene, synagoga Satan slå etter dem. Hva er det til? Det er drekjen som rønte å tøyna kvinnene. Kvinnan er en sanna bror Krist, og drekjen vær kvæt. Pavadevelen i Rom, og hans falska kyrkja, hans kardinaler og alt dette pjatti her, la ut etter å drepa kvinnerne øld etter øld etter øld. Og det gjør det der, men det fikk ikke slett han ut. Det var luttlige balkar oppe i alt Tyskland og Frankrike
och Frankrike drog på där nästan alla hugonottarna. Men tar flytta oss till Amerika. Herren öppna idéer och bjarga i dem. Men Pava djävulen dräp och han dräp negv. Jeg minns ikke hvor det var, hva han et, men og jeg så bautjene, altså grønne bautjene, det var etter en. Merselt, da jeg begynner tåsa, så det bøyna veien, altså det sprutlar, jeg kan ikke lette være, det som kommer at nevna, det bare lov og kraft ut i bøyna veien, jeg kan ikke lette være, vi ikke nevna det. The History of the Waldenses, etter J.A. Wiley, etter en skotte som skriver i søvna om valdenserne, og han sier til at oppsøkende allar ølder, valdenserne kunne spårast atter, som spåret atter til 600, men her var anker arent her, og anker balkar arent her, og tar som ordentlig for å grøpa nå har de funnet tar kunne spårast atter til 300. Så for anker andre grøpa Gibren har de kunne spårast atter til 400. Så heter det åpenbart en balkor som har vært til alltid, og alltid vært til utanfor katolske og skøttekirkene. Tog at han sanna kyrkjan. Og det som er frøddest iver til å lese bøsene, det var til at endelig hver øyn i middelene ser hokonottene som for å trene sitt egna folk og brinja der og våpna der og lære der, gjøre planer om neste fyrir seg her katolske dævlene kommer å drepe okkur. Så krekva vi dokken her oppi som fjallene her, det var klara støynar her, vi skulle bare lukka trøstesa støynene av, og så fyrir det bøltande nir, og så drepa vi disse døllene. Ja, men det er bare sjálfsforsvær, altså det er annarkort slett av okken ut, eller slett av tøyre ut. Og så var det anker franske konger her, som under pavan kom her vid 15.000 hermann og nian her, og tar bare bratter, var nu, jeg vet jeg klarer vi som ongan ting, men så kom og støynar bøltande åman, og det kom bare det varst skriolåp fra tog, og her døy bare nastan alt, og hinner flytja bare. Og så minner meg rett, så sendte jeg en fløyre, det varst, det er akkurat som Ahab sendte først 200 nian til Elia. Han kallet eld fra hemmen og dreptor. Og sendte 200 han kallet eld fra hemmen og dreptor, du vet det? Det var akkurat som det. Det frødde mot hjertet. God til å lov, altså. Det er bestilas. Og når jeg hører at lese om Oliver Cromwell, som levde jo som tog, ta i 1600-tallet nå. Heter altså sørste forfylkingene mot hugonotten, men den søvann vidger tar det søvann lengt etter. Så er det den bøysen her, The Pilgrim Church etter E.H. Broadbent. Så er det anker til djeva god okkon, og en ordentlig Samson som verger okkon. Og Oliver Cromwell var en sluker, skal jeg si der. Oliver Cromwell, han var en sluker. Det som jeg også sier, hvis vi kunne spåre en lærer atter 500 år, altså etter 500 år gammel, alle dere fedre har lært det her, så her standa vi, men Guds ord sier dere annet, hva er det så rett? Tradisjonen som 500 år etter Bibelen, det ikke så i Bibelen. Tradisjonen kan si hva de vil, alle prestene kunne skrive under det her, og folk, og en halv tjau, alle Vestrheimeren, alle lutherske heimeren som han kan ha tro omkring Luther å skrive, og her standa vi, men hvis Bibelen sier noe annet, så er Bibelen rett. Men hva hvis du så at det er 1500 år atter, helt til 300 neka i Kartago var det underskriva her av ödlun biskopen ta altså. Og hetta.
Det kan være rett som det skriver, men er det rett til at alle var sant om det? Nei, hva sier skriften? Hva sier skriften? Til oss skriver i skriftene. Men hva sier skriften? What saith the scripture? Hva sier skriften? Ja? Den spørningen vi setter det her. Og det er nemlig skriften i mån til en rikva balspresten som tar våre, du vet. Men hva sier skriften? Jeg har gått med 6.000 saler som ikke har bøkt knæ for myndene av balet. Alt bøkt knæ for myndene av balet, men god er gått seg nekker som ikke gjør det. Hva sier du? Fyllt du fjalltene til hva nå fjallten sier, altså bispor under staten, under konge, under pavanen, og vi hadde jo en rikva tradisjon, altså, og alder av tradisjon, men dette har vi hilt alt tog, altså. Ja, hva sier skriften? Hva er god sagt? Hvis du kommer framfor han, altså, han har sagt, hva sier mitt ord? Det er det øyneste. Så du, her er det Guds ord i mot tradisjon. Hva stendet du tar det Guds ord opp i møte tradisjon? Stendet du tar vi tradisjon, eller vi Guds ord? Hva hvis jeg sagt så fer holdt at i første øld, altså? Vi har skrifter her, altså, du tar eldst du her, og Efesus og et eller annet, tar skriv av etter nyer her, og tar si hette om altarbår og prester og et eller annet sårnakka. Altså, når vi spår det holdt atter til første øld, altså, og alle skriver under det her, og her er store kyrkjeratninger steg, og Augustin bygde jo et her, og kyrkjefedraner, og bla bla, kyrkjefedrar. Gamlar bøker, gommel troar rit, og bla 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 bla. Og her ved kyrkjan steg, og en store part av kyrkjan steg vet her, og i 1900 år med vår. Mot svar hva sier skriften? Hatt tradisjon i mån til Guds år. Guds år er å vinne. Vi bytter akkurat doktrinen av skriftene og ikke anna til øyne hver tog. Paulus skriver i Gjerningen av Apostlene 20. Han visste det. Han sier, jeg vet til at etter borstefirmoina skulle hervelir ulvar komme opp tikkaramidlun, og han skriver om Efesus-møgnetene til sunnast og sterkast og største møgnetene i frumkirken, Efesus. Man møgner hun talte om det 20.000 folk, og en større pastor av Efesus. 20.000 folk, og Efesus var kommet til trygg. Her som Timotheus var her, ja? Møgna man, jeg vet at det ikke, her ender det ikke bare det som jeg har hørt. Gjerninger Apostlene 20, fra 29. Tog at det vet dette, at etter mine borstor fer skulle hervelir ulvar komme inn til karamidlun, som ikke øyra fylgjennom. Øysene av tikkun sjalvun skulle menn ruse opp, og tala rengvargar luter, at dreja borstor lærersvøynar etter sær. Paulus skriver, jeg vet dette, at etter mine borstorfer, så skjøtt som Paulus var vågjere, og så tar han kom til Spania eller Rom, her ble han dripen. Det vil si, han kom omkring etter her. Han vet at dette søsterfer, han er her, han taler for dem. Vet ikke tog og minnes til at i skøye og 3 år gavst ikke at avvære øynekvann, det og nått vi tar. Paulus sier amyntor og avværador. Avværador. Det er ikke bare alt bare trygt, altså. Du kan ikke bare sitte at du er blessed assurance og bare vante at det gonger alt bare. Du skal være det og kjenne sannløkene og standa fastlære i møte. Og her vil jeg ulver for å komme inn til middelen som ikke øyre fylgjen noen. Og øyne at de selv for menner oss opp som skulle tala rengvargar luter. Hva er rengvarst? Det er noe som er dreia og snæra og endavent. Paulus skriver det til Timotheus her. Hva han skulle være så fire. Tar som taler om
tala om pengar och annat tøylukta. Gera det høyla kjøttligt og stedet for andligt. Gera det høyla venda det sånn at kristendommen egentlig tjener folk noen for å ta kjøttlige gyrnder. Fyrra Timotheus 6 fra 3. Om anker fralær i ørvuse. Sagt du, Paulus talar om herviljar ulvar som för att tala regnvar galoter. Om anker fralær i ørvuse og samtidig ikke for heilnum og åren, enn ta åren vars Herre Jesu Krist, og for doktrinene som samsværende godligløyga, det en doktrina som skal samsværa vi godligløyga, ikke kjøttlighet, ikke havesjuko, ikke verslighet. Det må ikke være en doktrina som vendt sånn at hun fevner og gjør plass for ødelen til som Guds ord fordømer. Doktrina skal fordøme det som Guds ord fordømer, og benda der tøymen loten som Guds ord taler om. Enn ta åren vars Herre Jesu Krist, og for doktrinene som samsværende godligløyga, så han hastaurer, og veit ikke. Men sjuker etter spurningen og åra strujon, av hverjon kommer øvund, strui, utskjeldaner, under ildgrunnar, rengvørger åradrotter av mannen av spilten hoen, og øya søre for sannløyganen, som halte at vinningur godligløyge, fra slugen hevde undan. Hevde undan fra tøymen som halte at vinningur, han har 40 millioner bøk. Og han kallar seg godligan. Det sier han veldig godlig, men han snutt og bedri og loj og alt det, men han hoveryker. Det er sagt og hakt opp til. Nei, fra slugen hevde undan. Hevde undan fra slugen som halte at vinningur lik vi godligløyge. De som halte at det lik vi, sagst du, om det så ikke ankron, om så god du signer ankron, lett det så færre, men det ikke det samme som godligløyge. Nei, men godligløyge vi nøgtsemi mykje vinningur. Godligløyge, ikke vinningur. Vi nøgtsemi, men godligløyge vi nøgtsemi mykje vinningur. Han teker ikke vinningen oppa inn og i rokningstikje en gang. Jeg sier atur, Paulus teker ikke vinningen inn i rokningstikje en gang. Hvor gjør at hitta så? Paulus har akkurat nevnt vinning her, men han sier, godligløyge vi nøgtsemi mykje vinningur. Ikke peningaligur vinningur, eller veraldligur vinningur, men andligur, sannur vinningur. Rom 16. Sejan Lachan. Men bønne tikkum brøvur, merskje tikkum tøyr, som valda sunderbøydingar og møgnboar, motsatt doktrinene som titta var lært, og skudgetøyr. Men bønne tikkum brøvur, merskje tikkum tøyr, som valda sunderbøydingar og møgnboar, motsatt doktrinene som titta var lært, og skudgetøyr. Til at tøyr som i slugir tænn ikkje herravaren Jesus Kristi, men sunnen egna bøtje. Og vi gauon åren og føgrun talun dara tar gjørstu hinna øynfaldur. Vær ikkje to en øynfaldur. Vær ikkje to auvidande og buttur, vær voisur og vitande. Paulus sier, bønne tikkum brøvur, merskje tikkum tøyr, som valda sunderbøydingar. Det ikke nok bare til at onkur velder sunderbøydingar. Nei, og møgnboar, motsatt doktrinene. Heldig du sånne doktrinene fram, og hon velder sunderbøydingar, så det til at sannlagans folk, og de som vil hava likten av færa sunder, og det rett, det skulle de. De skulle ikke tvingas til å være saman.
Men vi skulle merke om tar som valgte sunderbøydingar og møgnboar motsatt doktrinene. Det falsklærerne som kommer inn og vil døyla sannløkans folk sunder og gjøre for tre. Tar skulle vi merke om. Og motsatt doktrinene som vi da var lært, og tar skulle vi skutja. Så vi som har sannløkan, vi skulle standa saman og halda saman om sannløkan. Det det som Gud vil. Så jeg tar som slugger tjener ikke herravaren Jesus Kristi, men sønnen egna budje. Tar tjener altså sønnen egna budje. Det vil si at tar kjettliger. Tar hjersta stundar av veraldlig en vinning, pening og så videre. Og vi gavun åren og fagrun talen, dara tar hjørstu henne øynfølt. Tar gjerra seg så overmjukar og spela så øyliga fitter og så videre. Og vi langar til støyta nekran og så videre. Ta hitja vi slett etter, og lursa slett etter taimon. 4 Timotheus 6, 3-6. Ja, det har vi lyst, ja. 17 Korint 2:16. 17 Korint 2:16. Her sier Paulus Olesner, «Du vider ikke en som mennesker ui spittla Guds ord, for we are not as many which corrupt the word of God.» Det er ikke langt fyrir seg ta i Paulus skriva i, at det funnest avviser nere i Alexandria og i Rom og Erastane, som spilte Guds ord. Det hadde andre motiver, det hadde falsklære og så videre, men det var ikke falsklære alle stedene. Guds ande hei sutt folk, alt oppsøkene, alle tøyene, og de hødde, de kjente, de sånne skriftene fra de pervertera, fra de spilte han ritten. Og så ble det sanna først fram og avrida, oppsøkene alle ølder, det kallas textus receptus, og det kom ut under reformasjonene, prenta i 16 utgaven, og King James Bibelen så gjørt ut fra det beste av tog. Krem de la krem. Halleluja. Guds år altså varvått i King James Bibelen, og her har vi tittel først, år for år, setning for setning, punkt for punkt, linjo med linjo, her er sintur. Og det er det. Halleluja. Guds år av først King James. Altså, det var det så, og jeg vet at det andre som vet det. Folk kan se og vite at på Guds år så sannelig King James Bibelen. Det ikke Strongs at her. Lexikon. Alvara. Så alt skal utgrønnes og leses om, og hvert år skal, hva merker dette året her, altså? Det kan også merke, og kan merke. Slutjer menn fortjendar av Guds året. Ta i det tøyt, så det ut fra konteksten. Og hver tøytninger i hever et her, at året kan merke hatt og bla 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 bla. Ja, visst kan det, men hva merker det her? Det merker vel sagt hans ikke skje, 8, 9, 20 ting her. Nei, det merker vel sagt hans 8 ting hovedsakelig sånn her her. Det skiljer øyne hver som tøyer fra øyne mal til anna. Han vet at det året kan merke bla bla, alt mulig, men han skiljer tøytningen ut i malen han tøyer fra, og ja, men det er utvar sammen, møgnest av vi hetta. Ok, jeg tøyt det så til det malen du tøyer til. Hatt er altså innløsende logisk. Og så sånn her, vi er då engst. Jeg har boet i Hetland i 5 år, da jeg var 15 år, da de engst lukket var som først. Og skilje King James Bibelen til fullner. Jeg kan for vi har tøy at det som stender her til rett først. Sagt du, det var langt og i første øld at det gikk fyrir seg at det var folk som perverterer og det spilto, rongto, spilto, Guds ord.
Men Paulus sier, vi vet ikke ønske tøyr utspilla Guds ord, men som av røgnlinde, men som av anda Guds, og i Guds aksjon tala vi i Kristi, og i Guds aksjon, for i Guds aksjon tala vi i Kristi, av røgnlinde, gavar sammensko, som av gode, og i Guds aksjon tala vi i Kristi. God var alltid åtsutt folk som han har givet sitt røyne år til, og så videre. Det er vust alltid vært til. Så kan du si at det var spjatt og en tekstfamilie her, det var moner av disse lyttle moner, men til så ble vi streamlina og atter skjerpa nyer til øynmyndløyga. Han har vi her, King James, AV 611. Gods år. Jeg har spruk for innom år. Tvatteltid om grekst og hebraist og strongs og vines og ditten og datten og kan merke tid ute i utopilandet. Djevmar King James og enskund og førskund det har vi. Jeg har kvart strongs eller vines i husen. Jeg vil ikke hava det her. Det er god ikke djevmar. God og djevmar. King James, Cambridge Standard Text. Ein røyna, text only. Hendan la ut dotjene tjamar ui alla ærne med en tutti, og æsne med en rattles. Inntil dotjen brottnei, og det er en bråten. Paulus skriver østene til Thessalonikumanna at de skulle ikke lette seg rea av hversi av brev fra Tøymon, etla av brev som det var skrivet av Tøymon. Det vil si at det sirkulerer av falsk brøv. Og det vet jeg. Ja, men vi vet det fra 17. Korint 2:16 at det funnes menn som korrupterer Guds ord, spilte Guds ord. 17. Tess 2:2 at tid ikkje vera kjøtt skækar i sinne, eller auregvast, hverskje vi anda, eller vi åre, eller vi breve, som fra okkon, as from us, som om det skulle være fra Tøymon, det vil si et falskt brev. Som at det er vår Krist er vi hånd. Læt i ångan vittløy at ikke noen kan hot. Vi er ikke vittløyter, kjenn sannløygan, vita da, og ta du farsta vi ta Guds ande djeve der da, halt så fast det som døyra bærasta godl, altså. Jeg har funnet døyra bærasta godl, sannløygans år, Guds år, han djeve meg sånne bøk, altså. Eller at det ångan mann, eller når jesuitter gjør en leksikon har et X å gjøre, til pavans bøkstaver. Han gonger atter til Rom. Gidum X, det kan stå føre atter til Pontifex og ditten datten. XXX. Hva heter det? 666. Og så videre. Til pavans bøkstaver, til X. Nei, vi kjenner Guds ord og halda fast om det, og halda fast om rett lærerne. Halleluja. Og retta evangeliet. Sars du? Det finns bara ett rätt och satt evangelium. Ein sannur og rattur og røynur gledebåskapur. Det gledebåskapur Jesu Kristus. Vi leser i Rom 8:16, det skammest ikke ved gledebåskap Kristus. Her var det aldri viktig fjerna Kristus, gledebåskapen. Det mer generiskt, det mer brått og allfennande. Men det gledebåskapet Kristus, så det hansara. Hansara gledebåskapur. Og til det at du hever i Textus Receptus, det hansara gledebåskap. Og han var given Pauluset. Åpenberingen av det var given Paulus at det var Paulus teker sammen det i 4:15 at
Låt oss läsa för det bara. At det trutje parter til gledebådskap Kristus. Men det skal også tekka blau vi. 4:15, brøver, her er træt brøver, så kun gjør det tikkun gledebådskapen som prætika i tikkun, som til dørs av tikkje vi, og som til standa ui. Som til dørs frelster vi, til halda fast i minne, hva til prætika i tikkun, utan så til det var tru til åndsjes. Så det flutja i tikkun fyrst av öllum til som øysten tåk i møte, kvossu i Kristus døye fyrir synder okkaras etter skriften og at han var griven, og at han var oppatur 3 dagen etter skriften. Trudje parsta til gledebådskapen. Men legg merke til, her stender how that, kvossu det hendte, how that Christ died for our sins according to the scriptures. Det kvossu det hendte. Ja, men så først og atter til evangeliene, Matteus kapitel 26, 26, 28, det trutjer 4 første kapitlene og i alle evangeliene. Det kvossu han døy, kvossu han ble pusket over en eldre kross, og kvossu han døy i stunden i søyene, og tidsen nyer, grevlagter, og vunden og at han røys opp atter og 3 det i England rutla og angel herrans rutla i støyne fra ditten og kvinner fer ut og sau han ikke og i grøvene og ditten datten. Det alt han søva. Men han tenker sammen at det trutje parter som viktigere. Kristus døy for synder okkar etter skriften at han var griven. Han ikke bare døy, men han var virkelig griven. Innsikla grøv altså. Dett lika. Omvaft og alt. Han var virkelig deier, og han var til innsikla av grøven, vi Herman stod her og vakta av et her, og trutja det og trutja netter. Men så 3 deg etter vakna han oppater, eller var han vakter oppater, av Guds anta. Og at han var oppater 3 deg etter skriften. Etter gledebådskapen. Kristus døye fyrir synder okkara, etter skriften, og at han var griven, men at han røys opp at røysene, etter skriften. Så hvis han ikke røys opp, så har jeg akkurat trygg enda vi tog at akkurat frelser døye. Og videre planta i hånden i daupen, hvis man har tidsi med i hånden, og døypt lansere. Så hadde vi ikke haft mer vevn enn til at vi hadde døy i Kristi, og det er i enden. Men vi har vevn med av et lov, tog at han som videre planta i, han røys god opp. Tog skulle vi døysene røys opp. Som det stender her i 4:15-13. Men om ta veri ungen opprøsning av tommen deio, ta Kristus ikke risen opp. Og om Kristus veri ikke risen, ta okkara prætikan fafongt, og tykkara trygg òsne fafongt. Ja, og videre funner falsk vittner god, og til vi da vittne god at han røsti opp Krist, som han ikke røsti opp, så veri at hinn deg rusi oi. Tog at om hinn deg rusi oi, ta Kristus ikke røstur, og om Kristus veri ikke røstur, ta trygg tykkara fafongt, så det tid ennå tykkara syndun. Hvis Kristus ikke var røstur, så var vi ennå okkara syndun. Tog det Romerbrevet 6 sier såleis. Romerbrevet 4:25 omskilta. Der stender Kristus fra Rom 4:24 og 25. Men for okkun òsne kvarjen til skal tilroknast, om vi tryggva av han og røsti opp Jesus, herre okkara, fra tommen deio, som var given opp for okkara misgjerir, og var røstur attur for okkara rattvusgjering. Så til okkara rattvusgjering, vi gjør rattvus og i hans opprøsning.
Det vil si alle parter i evangelien har en avsann tøytning. Han døye for synder okkara, han var givet opp for okkara misgjerer, men han var røyster atter for okkara rattvusgjering. Han var røyster atter for okkara rattvusgjering. Johannes 16:20 har vi skrivet her. Johannes 16:20. Ok, rattvise av til at det fer til feiersmunds og til suttja mykje møyra. Til at han ble røyster opp og skulle fer til himmels, det innebär rattvise, jeg skiljer ikke kvoi, men det gjør det altså. Guds ord lærer det så løsner. Til at han var røyster opp og lytter til himmels, det ratt, det dørdargjering. Det evet lov, det at tidsen opp til himmels. Og det en av oss rattvise, det gjør det rattviser da, For det kan sammen om, så sanne gledebådskapen at Kristus døg for synder okkar etter skriften, at han var griven, og han røys opp at det tredje etter skriften. Til vi har tryggva Hesun, at tryggva av Jesus, han som gjør det hetta, og at han gjør det for meg, det gledebådskapen, som hvis vi gøyma og minnas til, og ikke bare av tidsi vi og tryggva til øyna tøy, men halte ut blå vi at tryggva tøy, at vi frelst. Men ikke nok vi tøy. Årsaken at det stender kvosse ui Kristus døye for synder okkara, tøy det alt som det innebär, og tøy det særlige, nekka som Johannes apostel i evangeliesøgnen og i Johannes 9, 34 kommer til, som som et crescendo i hans evangelium. Johannes 9, 34, men øyn av hermannen vi øyn spjøte gæta i hans søgjo, og vi tar sama kom ta ut blau og vatten. Blau og vatten. Her åpnast frelsunar kjelta. Og så sier han på og han og sa til gav fragrøying. Og han sa fragrøying sånn, og han vet at han sier satt, for jeg tid med å tryggva kvarjon av Jesu blå. Og at det offri her, at han døyr her, og han sa blå renner, så at jødadommen hei alltid høvdspresten her, det var alltid at offer ble offra, men så var det blåe, som God ville søtja, som tar visste at hver egentlig offer som kom å tale om at slaterofferet var framt. Så mynte God av det offeret, og det var blåe som tala, ja. Lika som da Kain drap Abel, så tala i blåe av Abel til Guds fra hjørene og kravde dom iver Kain. Men nu tar Jesus deg, og han sa blåe smørste okkon, ta talar til for gode feir om til at et fullkommen slateroffer hever vært gjørst, eller vært gjørst, okkara vekkene, og ta blåe talar. Jeg ber bare av tåsar om at her. At Jesu blå talar betre ting enn det av Abele. Halleluja. Bæg kraftigare og betre. Vi må kjenne gledebådskapen. Og kjenne just hva han og halda fast om han, og at det Jesu deie, for okkar synder, at han var griven, og at God røste han opp av 3 det i et skriften, og at vi kjøpt ved Jesu blåe. Vi som til, vi som har tidsi med det, vi øya til, og vi bo øren til at det gjørst fire til, og vi bjaua til med Jesus. Det som så tenker vi med til hånden, det får lov til. Ødel øya rett til det, du kan da bjauast ødelen, og det kan boast ødelen av Guds soner, det for te, trygg du, og han som så gjer, og tekker med til Jesus, han blir frelstur.
Men vi bo omgående avfrelst om falske at de frelst. Men vi bo allen at det kunne være. Vi er tryggva av Jesus. Roma brevet 3:25, eller fra 24, fra 23, Rom 3:23 altså, til at alle har synda og er kommet til kors av Guds stort, og være rattvistgjørder utan virle av nøye hans herre, og jøkken endurløsingene som i Kristi Jesus. Han hever god sett fram at være en firebøting, og jøkken trygg og blau hans herre. Jesus firebøtingen, han firebøtingen til alt hans sottar versk. Han sier deg for jokken gravlegging og opprørsen, men til og jøgnen at han har god sett fram at vi en firebøting, men til jøgnen trygg og blau hans herre. Sånn det alt saman vovi og saman knutt. Du kanst ikke ignorere og som for at tale imot Jesu blaue, men se at evangeliet bare Jesu deg for akkurat synder og gravlegging og opprørst. Og tar seg at talet om Jesu blau som et nøye ting så lagt av træt, slukte totalt avvidende utopi. Du kanst ikke bare ignorere, bare isolere, bare opphetti og si hette til og ikke annet. De årene her, hvordan han døy, til innsluser eller omfattar alla søvna. Det at du gjerne måste fortelle alla søvna og lesa evangelien her om hvert hente og det just det som hente som søvna, som evangelien. Tu øyda Matteus, Markus, Lukas, Johannes evangeliene. Sørst du? Og det kommer fram til krossen, og så opprørstene, og så Jesu himmelsfer. Men det lite opplært og her om hva en tøtning alt hever. Så kommer vi ut i apostlarna gjerningar, og vi søtja, jeg vil gjøre apostlarna gjerningar, og gjørst mest vi hva det pratika. Det pratika Jesu deg for hver synder, gravlegging og opprørsten. Og himmelsfer, det er tingene her. Men det er ikke før du kommer ut i brøvene at du øyne først at høyre Jesu blau. Jeg vet det kjøpt, og han har gjort satt hvis han er blau i så gjerne. Og så inn i Hebreerbrevet her, han sammanber høvespresta tjenesten i Gamla testamentet vi Jesus som okkar høvesprest, vi færen inn øyne for alle inn i det høyle og i himmelen, vi ikke vi blauen av boken og kalven, men vi som egna blaue. Øyne for alle og var noen avgjør løsning. Så er det, Nya testament skal teka som en hold. Du skal doa det alt, og doa at tala Guds ord, det er ikke bare at tala onkur avvis utvalgt petter. Til at tala alt Guds råd, alt Guds ord, og doa at utleggja det ratt. Og djeva falt ikke til. Og kjenna det sanna. Det sanna Guds ord, som vi börjar å si. Og ingen tradisjon kan tråka det av. Om hun så 1900 år gammel, altså. Ortodoxa kyrkjan i Grekaland og samsværa tar russisk ortodox og tar ikke en gang bibeltryggvante. Og tar her ikoner, røygelse og mynder, be til Marie og bla bla bla. Vi tar en dom. Jeg leser ikke hvordan lunge tar og gjørst det her. Og hvordan lunge tar være en av som fjallet og i Grekaland i 1918, bo her og fasta og ding-dong, slå klokker her. Ja, det er alt ding-dong. Ding-dong. Vi tar en dom. Vi tar komma til skriftene og tryggva gledebåskapen og være frelster. Så det er alle rundt. Det er ikke vi om være munkar vår. God er ikke kattlakken til å være munkar. Guds ord sier en ta at han tog skulle komme her som det forbjør for ikke giftast og ikke ete hatt og bla bla bla. Og det er lærdommer eller det er doktriner av djevelen. Og jeg sier det til her at det spåres atter til. Og han sa hvordan gammelt det er til fløyte, ja.
Gode giver okkur eitt ljós, og det er hans år, til allar tøyer, og det er sannløgjen, og det er ikke som kan tråka det av. Oansett hvordan mange kardinaler og biskopar og ditten datten er samdrummet til å ha skrivet under det, og hvordan lengst det er, og hvordan langt det er, bla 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 bla. Vi tar skøyna seg, vet du. Tar kon og skøyna seg ved sånn tradisjon. Gjemma Guds år, og trykk til Guds år. Det kan være en edle gommel fastlæra, men hever den ikke grundet fundament og skriva stendur, så er det fastlæra. Eller ikke anjo om Augustin, eller hver som har skriva det. Om det er Justinus Martyrur, eller Polykarp, så var lærersvånet til Johannes. Var det anker fastlærer som langt ta var berget snøyde inn, men som ikke samsvarer i skriftene, så jeg var bort fra det. Vi bygger øyne og aløyne og skriva stendur til det som er grunden for reformasjonen. Til at det var sola skriptura. Skriften aløyne. Kristus aløyne. Guds nøye aløyne. Det er 5 såleinar her. Halleluja. Til Guds ære og aløyne. Vi litt anka mann opp til Kristus aløyne. Skriften aløyne. Guds nøyen aløyne. Ikke av versken og gjerningen til alt det der. Til nøyen. Jesu versk, vi drekka av hans Noar kjelto, så vi Noai, så vi Guds baden, og så ta vi gjør det stand, ta det Guds versk, ta stand av fullkomlig og til fullgjørda versen, ta Jesus Kristi, så genga vi fram, og i andan, og liva bare øynde, så løsner. Halleluja. Det la i ferramannskip inn i her i det, til torta fløyta så helt igjen. Fløyta tror jeg for ordentlig for Siglandes det. Og i arbeidet så røyser vi ofte en gensje Lutland tur, så møtte jeg Tom Falken, de vidgjørte hva det skulle fære, og jeg funnet meg en gammal kross fram som fikk fra Ommo. Og jeg var høytur, jeg bare kort trøtjen opp på sånn der ved lynlasse, og det hukte så veldig på krossen som meg. Jeg hukte seg, ja, hekk, bare til at krossmerket, det var det som det ber inneber, ok, jeg tror en kristen, ja, det er jo så sannelig. Men vi tar seg ikke om det, men jeg sa bare at det hukte ikke, det hadde ikke egnet kontakt med meg, det hukte 20 cm langt nere, og gladde, akkurat som det ikke ser en kross for i løyven. Tvær skottar vi omkring fyramannskip her. Og jeg sa alt enkelt dankelig at det var sort høye, sort halkon, ja, la meg nå si det akkurat som det er Harry Potter slitt. Ganda kinstur. Og du en kristen, kallar det kristnan, og bergtisna Harry Potter, så har vi 2 år å se vidt det til vent om. Brennlorste. Så mye visste det i Efesus, da i Guds år kom til Efesus. De tog møte Guds år, ble frelst, og det har ikke samvinskudd til alt det Ganda-bøkene, jeg vil si Ganda-filmene, kjøttekon. Harry Potter er remaste Gandur. Og så elsker du det. Hva er hunden feiler der? Du kanst ikke tjene bæg gode og Satan. Du klodde du erst. Det gjørst du. Og verge det. Ja, nei, altså, jeg kan rensa nek, men Harry Potter elsker. Har jeg faktisk sier. Som jeg sier, vend om.
Gjerninger apostlene, Nøyjan, Aljanten vil given i Efesus. Demetrius øser opp strøy møte Paulus. Gjerningarne Nøyjan fra Seijan. Og hetta var kunnut for allen jøten og grekkene som østen dvaltust i Efesus, og øtte fell av tar atlar, og navn Herrans Jesu var størgjørst. Og mange som tro kom og hjattau, vi kjente altså, imist, og sundu sina gjerer, det vil säga, lustu der, åpenbæra der, sina gjerer, ja. Mange av tøymen øysten som brukte dollarfull kinstur, gant, kinstur, førdu sina bøkur saman og brendu ter fyrir öllum mannun, og tårt haldu viri av tøymon og funnet til å være 50.000 stykker av silvere. Allar sånne Lord of the Rings og Narnia og Harry Potter og allan annan fananskap burde det først saman og brent og for jeg elsker deg av Bibelen og fyllt henne. Fyllt Guds året, verilige. Og skurka og rønsa deg av babsalæro. Og deg av kalvinismo og ditten og datten. Og blivet til sånn bibeltryggvande folk. Så mektig han vaks Guds år og sikrai. Det sikrai altså iver øren anton og øren tinkon. Harry Potter gjemmer kraft. Anstikkelig. Jeg vil omkant se Harry Potter og anten og i meg omkant løft mer ikke løft mer jeg vil omkant jeg vil hodlukt dette en gang. Hvis jeg over hei hoa opp dette, så er det vel gale ved meg. Så er det altså innstittlaur. Og hvis jeg hei fragt og gantasøvn og eventyren og kjettling-eventyren det er just det som Paulus skriver om at det for å være tølt av og bergtisen av og i største tog årsak av at det ikke tølt og heilnamma doktrino. Så du skulle det håpe at seg fralærere og Øysten her skriver han om at eventyren og fabelen. Og hva er det? Eventyr. En av kristne bøkhandler selja eventyr. Ja, men til C.S. Lewis ber han om. Er det bergtisen av C.S. Lewis? Er det ikke bergtisen av C.S. Lewis da jeg vet at han skriver bøker som er gant, og som får folk över att narskast gante som fører til at det blir øysene bergtisen av Harry Potter og Lord of the Rings og det fører folk ut i møtetøy. Stål jo på han, stål jo slett ikke på han. Mere Christianity, det er kjendaste bøkene å skrive. Mer, hva skal mer er? Sølva, eller øynans, det er bare det lagste, det koster så lagt ned som du kanst. Mere Christianity. Og Christianity, det er bare kristendommer. Gemma kraft altså. Kvært vi er tog som Jesu Kristi dård, og samfunnet av hans løyingen, og kjenne han, så tog du som kristendom. Nå er det sånn kristen tog som Kristus.
Nu færa vi til Galater brev 8. Galater brev 8. Fra 6. Jeg undres da at det så skjøtt flutter borster fra hånden som kallar i tikkun inn i nøye Krists, at øynen øren gledebåskapet. Som ikke en annar, så han legger seg så tatt og pæt. Han ikke ordentlig en annar, men hva sier han? Men det var det sommer som øregva tikkun, og vil du avskjepla gledebåskap Kristus. Ta røyna et, avskjepla gledebåskap Kristus. Rønja det, brøyta det, brangla det. Føre avherslene fra Golgata kross her, han sier det fullgjørst her, han løy for jokken, før han sier løying til noe som hendte i 18 år. Det var ikke det. Ikke på krossen, ikke på noe annet. Og så finner dere på at han puntest og løy og brentest i helvete og døy i andalige og ble endeføtter her. Som pinsapatje gjør. Det en andre gledebådskaper. Det var flott fokus fra Golgata krosset til noe annet. Og tog jeg elsker til faktisk ikke krossen. Jeg vet. Jeg har steg nemlig øyne for noe mordla minne oi her. Jeg fann ikke mye plass her. Jeg slapp meg ut av det. Og så ikke på alle tikkere lærer som falska. Og vet hvor annakort folk av det kun ta det stendur og manifestere et eller annet. Det tog at vi er en øren gledebådskapet, har du en annan Jesus, og så fart du også en annan anda. Altså tingene henger sammen. Paulus sier, hvor er her i Galaterbrevnen, vers 8, men til at vid, et eller en ångel av himne, præt ikke tikkun nekran annan gledebådskap enn tann, vid hava prætika tikkun, ta veri han bannavur. Og så vi søtte avur, så sier nu attur, nekar præt ikke tikkun, nekran annan gledebådskap enn tann til det var tidsi vi, ta veri han bannavur. Så stod gledebådskapen øyn. Det at Kristus døye for syndrokkara samsvarande skriftene. Hver døyan av krossen. Han løy døyan og i likamnen, sier 4 Petrus brev 3. Han løy, hans løying vær fra til han var tidsen, til han var pushgaver, han bær krossen, og så døy han, ta seg han til fullgjørst. Og så fører han i andan og nyer, og hjertegjerren der, og prætiker for anden som var i varvårsle fra Gamla testamentet. Og da han røys opp, så tok han teivissar opp til himmels. Han løste, de ble løst ut, tog, og i samband med hans deia opprørst, åpna hos gravene, og de høyla fra Gamla testamentet ris opp og sunte seg. Tog de ris opp da. Halleluja. Og så hans opprørst. Det evangeliet. Vi legger ikke noe atræt her, eller takker noe fra her. Og hver vi kjøpt vi kjøpt vi Jesus Kristus dør bare blåe. Det oppletta brøven i okken. Paulus sier det, og Petrus sier det. Vi ikke leis kjøpt vi silver eller godle, men vi dør bare blåe Kristus. La dere lese det, 4 Petrus 8. Det ordentlig forfruskende at hele Guds ord. 4 Petrus 8:18. Vi til at vite at det ikke var leiskjepter fra forgångelig loton, nei, vi forgångelig loton, så som silver og godle, fra tikkara fafangt og etfer som var møttigen vi sige fra tikkara fetron, men vi døyra bare blaue Kristus, som av en lampe, utan løyte og utan blett. Vi leiskjept, kjept altså, vi døyra bare blaue Kristus, av nokta du tar, så voit her til John MacArthur etterfylgjande klodde inn i gøt og inn i
Norge og Øye og Klaksvik og alle stedene, og ute i Arjun, til som forgoda John MacArthur. Det kan forblinda og kloddar det der. Jeg nok det viktigaste i Bibelen er Jesu blod. Det gjør han, og det vendte han omgående omfra, til som dødjande det. Han spotta i Jesu blod. Og sier til at det er bare en kroppslig væske. Hva skal hun kunne gagna nekka? Altså. Altså. Blau sottmalans. Hva er blau sottmalans? Det er Jesu blau. Hebreerbrevet til alle artiklene som forgoda John MacArthur ville gjøre deg Hebreerbrevet 20-22 og prente det ut og henge det opp i kameren til deg og lese det 24 dagen fra nå av inntil dødja og bli god fyrirgjøre deg og brenne bøkene til John MacArthur. Hebreerbrevet 28-29 Han og vannvirdi mauselåna døy utan miskunn under 2 eller 3 vittnon. Til kvoss som ikke svarar refsing halda tid, skal han være hilden verdur, som hever trakka Guds son under fæud, og hever rokna blau sottmalans som han var halgaur vi fyrir et vannhøylagt ting. Hvordan kan du ikke innsutja og rokna blau sottmalans som det som du kjepte vi og halgaur vi som et allhøylagt ting, men rokna det som et vannhøylagt ting? Hvordan kan du være Guds barn? Hvordan kan John MacArthur ha vært Guds barn? Hvordan kan han være ferdig til himmels? Og hever gjort håan at anda nøyenar. Hever han ikke håa anda nøyenar? Hever han så sannelig? Du måste være suttjande og skiljande og hava sannløkan til for ei og minnast tingene som til dere frelster vi til halda og minne hva til prætika i tikkun utan så til det var tro til åndsjes og da så ut du haft en falska trygg. Hebreerbrev 9:22 sier og nærum öll ting vera vi lauenes rønska vi blaue, og utan uthelling av blaue finst ongin ettergjeving. Without the shedding of blood there is no remission. Ettergjeving, at ettergjevane skuld. Jesus kjøpte okkur vi som egna blaue, han tvau okkur vi som egna blaue. Sagt du, her det at John MacArthur har gjort sin egna bibel. Etter den alexandriske handriten. Og det ikke Guds bibel, hun bygd av manuskripter som Satan har perverteret. Ja, så det ikke Guds ord. Åpenberingen 8:5 og fra Jesus Kristi, som i trofasta vittne og en frumgjøtning av tommen deio, og prinsur konga gjerrarenar, honom som elskar i okkon, og tvau okkon fra okkara syndun, og i søgnon egna blaue. Jesus tvau med fra munnen syndun, og i søgnon egna blaue, til blau sottmalans, til det som sottmalen stendur av. Drekje allir her av, heter blau sottmalans, som uthelt fyrirtikkun. Sottmalen kvuller av Jesu blaue, og så spottar man det, og kallar seg Guds barn. En satans hundur. Han en satans hundur, som gjør det. Han sa kvør han han sa hvordan nekka bøker han selur, han sa hvordan nekka folk damer han, og han sa hvordan mildur og mjuk han kan gjøre seg, og bla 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 bla. Hva sier skriften? Hva sier skriften?
Sägs du, bygger du en tradition, eller bygger du en väldiga man, en som du samt och har sett äckligt högt på, och som lärde 50% rätt, men han är nog det viktigaste. Ja, vad väntar du få för det? Du över håan blå sådmalans. Vad får du för det? Du över håa andra nöjnar. Håa man andra nöjnar. Så får man inte. Hur så mycket värre räfsing kallar det ska han vara helt värdur. En de som inte akta av gamla sådmala. Sagst du. Tog tingene sera viktig. Og akkurat tog sålas at alt gonger saman og en økumenisk ellebita. R.C. Sproul og John MacArthur og John the Pied Piper og bla bla bla. Og så der øysene gau vine vi Rick Warren som høvesprakkar fyrir kristlam og ditten og datten til bara alt en staurer ellebite. Men så, ja, men han en så rävliga, alltså selig, ordentlig mäver, alltså visar alla andans frukter. Ja, så snart det. Alltså då fyllt jag tog att det ser så gott ut, men är nog det viktigaste. Kvar vill det löjter av. Och nu flottar mannen som sitter här på paddeln och sitter här vid kvarsen mikrofon. Sitter här 2 timmar och ser tvattla och öliga allt omter. Ordentlig men silir alltså. Och jag var ankut den röst och ordentliga var sannlökan men alluga känna slett sannlökan. Sagt du, det tradition? Eller det kanoner? Det män? Det ulvar som kommer in i mitten och som vill tala renkvarga loter till att snikva mannen ett sig självon? Sagt du, John MacArthur, han sa falsklögan och i Pinsun och Tom Ringast här och Kenneth Copeland och bla bla bla. Och det som han säger var pura rätt. Men hvordan friare han? Han inte pettefriare. Så kunne vi ståla blinde på menn og fylgja, du veist, hver fylgja du? Fylgja du blindt luttere? Utan det lutter så det ikke noe godt. Det så du gjør lutter til du er god. Jeg var omgang er god, da jeg sier til at min eneste bok King James Bibelen. Jeg vet hva jeg har. Altså, jeg vet hva jeg har. Han sitter og har sett noen i himne. Hever en baugus i høyre hånd. Og oppenberingen 5:8. Han sitter her og hever en baugus i høyre hånd. Og en baug, altså. For baug det her. Enda baugen kallas 611. Leser du i King James, oppenberingen 5:8, så ordet bok, ord nummer 16 i versen, og til du fra endan av versen, så ordet bok, ord nummer 11. 16, 11. Baugen som han sitter og har sett, den hever i sin høyre hånd, og nummer 16, 11. Hver kapittel i Bibelen den kapittel som prøyser Guds ord, bare vitjer Guds ord, og som også langste kapittel, og som i hjertan av Bibelen, midt i Bibelen. Mian av Bibelen Salmer 118, 16, og så kommer Salmer 119, han langste kapittel, han atler om Guds ord. Han 146 vers lenger. Vet du hva 146 16 kan 11.
Og til Jesus sier ved djevelen, «Mæver skal ikke leva brei i øyna, men av hverjen året som gonger ut ur Guds munne, lever mæver.» Ja? Det stender i Deuteronomium 8:3, Matteus 4:4 og Lukas 4:4. Det var her det endurtidje. Men bare i Textus og Septus var alt endurtidje til at og djevelsens perversjonen i Alexandrius som Dale og Victor har givet ikon. Her mangla årene menn av hverjen året Guds og i Lukas 4:4. Tar det blakka det vekk. Det vil si at de handritene ikke omboende de handrit som heva hvert år Guds. Du skulle leve av hverjen år Guds, men særst du her manglar. Her manglar. Vi ikke en som mennesker som spittla Guds år, men det har det gjort i Alexandria, og det har Dale Victor givet ikon. Hvor bøk så han som hever all år Guds? Jo, til hon som øyder 16:11. Tui at 8:3 plus 4:4 plus 4:4 djevur. Sagt du det? Deuteronomium 8:3, Matteus 4:4 og Lukas 4:4. Plus at du 8 plus 4 plus 4, det er 16. Plus at du så 3 plus 4 plus 4, det er 11. Tannbøk som Guds år, som all Guds år, de årene God og give, som God vil samla sjálfur sammen og varvått og give okken av tungomal i enda tøyere fra reformasjonene og frametter, tannbøkken som er 16:11. Hon kom ut i 16:11. Så kan du si at ja, men King James tøyerne skriver om det at han var uiblaster, tar pøsje var uiblaster. Tar fingust vi Guds uiblaste år, som var givet vi uiblaste, tar det var givet, og som angande var blivet vekk. God er og på underfotla vis sjálfur samlada og sett her under frelsten godlige konge. Det var Guds verk, at tar foraltrus mennir her, og tjei år gjør du at her, og 6 eller tjei nevntun, og så kom det ut 1611. At det var Guds verk. Om tar visste det lei, om tar skriva det lei, eller hva tar som skriva til lukka mykje, god gjør det hevast tar, forboi tar. God er nemlig mentor å bruka kjøtt. Og tar var ikke nekker kjøttlige klottar. De fleste av dem var sera andlige og biande og fasta og fortulje opp og levde og vi løyve så all for det arbeidet og gjør det at tøya Guds år. Halleluja. Veldig da. Virkelig døyligt. Jeg klarer etter på 5 kvarter. Det var utroligt, herre. Jeg beder om å sikne at jeg som har lyst etter sned. Nekka kjøtt på sned som så blir det bare at det skal slett ikke suttja, slett ikke skunna fram, men at tøyt år og sannløyden skal standa, og det det som skal være så og gjørsten i at under falskje, og at de må bare hava sitt hjertans alit fest fullkomlig av te og tøyt år, og ikke bytje av hverskje tradisjon, eller kanauner, eller slånen, eller Dahl, eller Danielsen, eller nekkan annan frauman klodda, og han sier kvosso, fraumur, og kvosso fytter, og urbeinaver, og ditten datten. Han kunde være. Lukka mykje. Det kommer kjærsten vi. Det og i tann mån tar jeg bent falskje og at he. Og hver? Jo, tøtt år. Halleluja. Nu blir det om at de må lære herre at fylgja tunnel ljus. Tutt ljus tutt år er ljus av gøttumunne. Lät det så være det. Lät så Guds år være ljus av gøttumunne. Og fylg tøy. Ikke ulvun som snurrar seg inn i middelen og røntja og oppryka seg og ditten datten. Fikk vi slotten. Det gjør det John MacArthur Øysene.
Ja, og Jesu navnet. Bønn framan då. Amen.